Jeg må si at jeg er veldig stolt av å presentere en av Frambus egne stjerner. Og er det noe hun sikkert ikke vil bli kalt, så er det stjerne. Men i mine og manges øyne er hun det. Marianne er autorisert klinisk ernæringsfysiolog, utdannet fra Universitetet i Göteborg og Universitetet i Oslo, og har nå levert sitt doktorarbeid innen tema helse, ernæring og bomiljø, og vil disputere etter sommeren. Veldig spennende for oss, og selvfølgelig veldig spennende for deg, Marianne. Hun har 13 års erfaring fra Frambu, og kan ved første øyekast virke kanskje både mild og beskjeden, men det er hun ikke. Dette er en engasjert og kunnskapsrik fagperson med bagasjen full av forskning og praktisk erfaring, som gjør at hennes meninger er sterke, og de lyttes til, noe blant andre helse- og omsorgsministeren merket i fjor da han var på besøk hos oss. Marianne Nordstrøm smeller til med titlen «Feit og lat» eller «Mangel på kunnskap». Vær så god. Tusen takk. Mennesker med utviklingshemming har opp gjennom historien vært utsatt for diskriminerende holdninger. De har blitt møtt av enkeltindivider, fagmiljøer og nasjonale systemer med manglende forståelse for dere, og kunnskap om deres annerledeshet. Heldigvis har mye skjedd. Det har lenge vært kjent at genetiske forandringer er en viktig årsaksforklaring for utviklingshemming. Og den raske utviklingen, som vi fikk høre litt mer om nå på formiddagen i dag, har ført til at mange flere nå får en spesifikk diagnose, og at diagnosen stilles mye tidligere. De fleste av disse diagnosene er sjeldne. Vi er dermed i en tidsalder hvor vår kunnskap og forståelse om de biologiske aspektene ved diagnosen, spesifikk kognitiv profil, som vi også fikk høre litt om, og atferdsmønster påvirker vår forståelse av sårbarhet i forhold til livsstil og helse. I tillegg har levekårene, og ikke minst forventet levealder, forbedret seg dramatisk de siste 10 årene. Her eksemplifisert med økning i median levealder basert på en nasjonal undersøkelse fra Sverige blant personer med Downs syndrom. Likevel, når man gjør opp status, slik som Heslop og kolleger i en nasjonal undersøkelse utført i Storbritannia og publisert i fjor, finner man en klar indikasjon på at mennesker med utviklingshemming fortsatt sammenlignet med den generelle befolkningen har økt forekomst av helseplager og redusert levealder. De fant at 22% av alle med en utviklingshemming døde før 50 års alder. De fant også at median levealder for menn var 64 år og for kvinner 63 år. Det representerer 13 år redusert forventet levealder for menn, men hele 20 år redusert forventet levealder for kvinner. Er det noe som overrasker dere ved dette? Jeg ber dere legge merke til dette kjønnsperspektivet, hvor det ser ut til at kvinner med utviklingshemming kommer dårligere ut sammenlignet med menn. Foreslåtte årsaksforklaringer til den ulikhet i helse og forventet levealder er blant annet at ulike diagnoser har økt risiko for medfødte og ervervede helseplager som har en sammenheng med grunntilstanden, men også at de har mindre gunstige sosiale forhold, og det er beskrevet færre som har jobb, dårligere økonomiske rammevilkår og mindre sosiale nettverk. Gruppen har også økt risiko for uoppdagede helseoppfølgingsbehov, noe som henger sammen med at de kan ha problemer med å kommunisere plager knyttet til helse hos seg selv, men også at tjenesteytere og helsepersonell kan ha problemer med å forstå deres måte å kommunisere et ubehag i kroppen på. I tillegg så er det nå godt dokumentert at personer med utviklingshemming i mye mindre grad enn andre deltar i helsescreeningsprogrammer. Personer med utviklingshemming er også ofte ekskludert fra medisinsk forskning, noe som igjen leder til at vi genererer mindre kunnskap om deres helseutfordringer og adekvate behandlingsmetoder.
Feldman og kolleger undersøkte 300 tilfeldig randomiserte kontrollerte studier publisert i de 6 mest anerkjente medisinske tidsskriftene. De fant at personer med utviklingshemming kun var inkludert i 2% av disse studiene. De fant videre at med enkel tilrettelegging av metodene kunne de fleste med utviklingshemming ha deltatt i 70% av disse studiene. Ugunstig livsstil med blant annet høy forekomst av inaktivitet og overvekt er også beskrevet. Og det er det tema jeg har studert nærmere, og derfor vil jeg nå gå litt nærmere inn i akkurat dette. Overvekt og fedme er et økende problem i hele den generelle befolkningen i de fleste delene i verden. Men det finnes nå etter hvert overbevisende kunnskap om at personer med utviklingshemming ser ut til en spesielt høy risiko for å utvikle dette, og at det nå bidrar til å øke de helseutfordringene som, hos mange. I vår studie fant vi en relativ risiko for sentral fedme fra 1,8 til 2,3 når vi sammenlignet våre data med tilsvarende data fra helseundersøkelsen i Nord-Trøndelag. Studier fra ulike land viser det samme, med økt forekomst allerede fra ungdomsalder, i voksenalder og hos eldre. Spesielt høy forekomst er funnet blant gruppen mild til moderat utviklingshemming og blant enkelte spesifikke diagnosegrupper. I tillegg, kvinner ser ut til å ha høy risiko og høyere risiko enn menn. Det bygges opp et stadig mer finmasket tilbud om primær- og sekundærforebygging for livsstilssykdommer for folk flest. Og jeg får stadig spørsmål fra pårørende og nære tjenesteytere om hvor disse brukerne kan få et tilsvarende tilbud med hjelp til livsstilsendring og vektreduksjon. Og dessverre, jeg har ikke noe svar å gi dem. Et annet sentralt spørsmål er hvorfor har mennesker med utviklingshemming økt risiko for overvekt? Selvfølgelig har det for noen med at man har endret forhold i kroppen med for eksempel mindre muskelmasse eller lavere muskelspenning som gjør at man bruker mindre energi. Og at det da, dermed kan bidra til å øke risikoen for enkelte. Men det er etter hvert også klart at inaktivitet og uheldige kostholdsmønstre er en del av årsaksforklaringen. Jeg vil nå gå inn og beskrive og diskutere fysisk aktivitet ved å presentere noen av våre data på dette. Vi undersøkte nivå av fysisk aktivitet ved å la deltakerne gå med elektroniske aktivitetsmålere i 7 dager. Hva fant vi? Vi fant at menn var mer aktive enn kvinner i alle de 3 undersøkte diagnosegruppene. Vi har i vår studie benyttet identisk metode som ble benyttet i en større nasjonal kartlegging av fysisk aktivitetsnivå i den generelle befolkningen, og vi kan derfor sammenligne våre data direkte. Vi finner da at menn er omtrent like aktive som menn i den generelle befolkningen, men at kvinner i de 3 undersøkte diagnosegruppene ser ut til å være mindre aktive enn gjennomsnittet av kvinner i den generelle befolkningen. Det er interessant, spesielt i lys av at det er også studier som beskriver økt forekomst av overvekt og ikke minst redusert forventet levealder blant kvinner. Vi undersøkte også sammenhengen mellom vektkategori og total fysisk aktivitet, og fant ingen sammenheng. Hvorfor er dette interessant? Jo, fordi dette er helt annerledes enn slik man finner det fra en rekke andre studier i den generelle befolkningen i ulike land, hvor det er vanlig å se en sammenheng med at aktivitetsnivået går ned ved økende vektkategori. Vi mener dette kan bety at disse gruppene opplever helt unike og spesielle barrierer for fysisk aktivitet som er annerledes enn de som er for andre i befolkningen. Studier fra blant annet USA har beskrevet bomiljø som i mindre grad fremmer fysisk aktivitet, altså mindre sosial støtte, mangel på tilgang til tilrettelagte aktiviteter, og ikke minst en del problemstillinger rundt transport. Jeg synes spesielt et fenomen beskrevet av Caton og kolleger i deres undersøkelse fra 2012 er interessant. De beskriver i sin utredning at de synes det er påfallende hvor mange aktiviteter deres informanter forteller at de tidligere har bedrevet, men som de ikke lenger holder på med.
Med dette stiller de spørsmål ved om de støttende systemene i stor nok grad innser at man må ha en vedvarende og aktiv støttende rolle for at disse menneskene skal få bli fysisk aktive. Vi har også studert noen kostholdsmønstre og fant blant annet lavt inntak av frukt og grønnsaker blant mange, men også at andelen som hyppig spiste helfabrikat til middag gikk opp når man flyttet fra foreldrehjem til eget hjem. Vi stiller oss nå spørsmål om denne hyppige bruken av ferdigmat er selvvalgt, eller om det skyldes er mer et påtvunget resultat av lite bistand og lav matlagingskompetanse blant tjenesteyterne. De fleste personer med utviklingshemming har vist seg å ha et regelmessig kosthold med faste måltider. Men undersøkelser påpeker også høy forekomst av småspising mellom måltidene. I undersøkelsen utført av Odd Adolfsson med kolleger i Sverige beskriver at i snitt 26% av all energien som ble spist i mellommåltider. For 30% av deltakerne bidro mellommåltidene med mer energi enn noe annet måltid i løpet av hele dagen. De fant også at kjeks og kaker er den hyppigste matvaren som ble spist i disse mellommåltidene. Det er interessant. Er det noen som vet hva den hyppigste spiste matvaren er i mellommåltider i den generelle befolkningen? Heldigvis har min kollega Jannike Myhre nylig publisert informasjon om dette fra en større norsk kostholdsundersøkelse. Hun fant at den hyppigst spiste matvaren i mellommåltider er frukt. I lys av den klare beskrivelsen av økte helseplager og livsstilsrelaterte utfordringer, er det for meg påfallende at debatten om livsstil og sunne valg for personer med utviklingshemming preges av en debatt om selvbestemmelse alene. Mer enn en faglig diskusjon om hvordan best veilede, hvordan kommunisere og støtte disse personene til å gjøre sunne valg. Og det snakkes også overraskende lite om hvordan den konteksten de lever sine liv i omsorgsboligene, den strukturen, organiseringen, ressursene, yrkesmessige føringene og lovverket, og hvordan det faktisk påvirker livsstilen til disse menneskene, og dermed bidrar til å frata dem deres selvbestemmelse. Og dette er jo i sterk motsetning til det nasjonale og regionale folkehelsearbeidet for folk flest, hvor man for lengst har tatt inn over seg at de rammer, muligheter og kultur man skaper for å ta sunne valg, påvirker folks valg, uten å frata de deres autonomi. Så ivaretar dagens omsorgsrammer for personer med utviklingshemming et helsefremmende perspektiv? Eller er vi på vei til nok en gang å ekskludere disse menneskene fra en samfunnsutvikling vi alle andre nyter godt av? Og når vi snakker om risiko for livsstilssykdom, er det viktig å ta inn over seg at personer med utviklingshemming fra et genetisk perspektiv representerer en veldig heterogen gruppe, og med potensielt svært stor variasjon i risiko for ulike livsstilsrelaterte helseutfordringer. I det siste arbeidet i min doktorgradsavhandling har vi undersøkt forekomsten av metabolske risikofaktorer for aterosklerotisk hjerte-karsykdom hos deltakere i alder 20-40 år, og sammenlignet også dette med data fra helseundersøkelsen i Nord-Trøndelag. Først og fremst så fant vi svært ulik risikoprofil for å få kardiovaskulær sykdom mellom de ulike syndromene, med en klar økt risiko for personer med Prader-Willi-syndrom og Williams-syndrom, og en redusert risiko for de med Downs-syndrom. Hvorfor finner vi så store forskjeller? Jo, for denne risikoen er jo påvirket av et samspill mellom gener og miljø, eller livsstil om du vil, og hvor de enkelte diagnosene dermed har et svært forskjellig risiko, kan ha svært forskjellig risiko, selv ved likheter i livsstil. Så for å unngå stigma og uheldige holdninger, og kunne tilby gode tjenester på alle nivåer i årene som kommer, er det viktig å fortsette kunnskapsutviklingen.
Og denne bør søke og belyse både felles utfordringer, men ikke minst også søke kunnskap om den enkelte grunndiagnosen. Dette for å kunne møte gruppen på en god, men ikke minst differensiert måte. Det er viktig å utvikle tiltak for å behandle oppståtte helseutfordringer. Det har vi også hørt om tidligere i dag. Men det er også viktig å søke og forebygge andre. Og i det siste perspektivet fremstår det å utvikle metoder for å forebygge og behandle overvekt som spesielt viktig i årene som kommer. Først da kan vi nå målet om likeverdig helse og likeverdig helsetilbud for mennesker med en sjelden diagnose som medfører utviklingshemming. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk, Marianne. Ikke rart at vi er stolte. Noen etterlyste, eller i hvert fall forventningen var uttalt klart tidligere i dag, om at Frambus frie stemme fremdeles må lyde. Og den hørte vi her. Tusen takk, Marianne.